Frys. Men stopp är mitt I elva. Är inte det tufft? Han träffade larn så han har varit stoppa. Må jag ha något göra nästa helg. Fortell Morten om turen. Det var vått och kallt.
Og masse fine folk som står og vinker. Ellers har han bare sett på kilometer. Mange kilometer ble det? 212. Det en ny verdensrekord. Ja. Okej, alle sammen, 22.00, kan alle som vil komme ned til Holmfjell og feire det her. Ja!